God morgen, eller du tenker på om Pia starta vloggen. Så, da var det min tur til å ligge her og ikke føle meg noe særlig. Jeg har ligget her siden jeg kjørte Pia på jobb. Skulle egentlig vært og tatt en kaffe med en venninne i dag. Det gikk ikke. Hittil så er det bare halsen og forkjølelse og på en måte at jeg har vondt i hodet som er gærent. Noe som er litt greit, men jeg håper ikke det blir noe verre, for jeg skal jobbe både i morgen og lørdag, og jeg Det å være sjuk fra jobb Jeg kjenner veldig på det, da. På grunn av jeg liksom ikke jobber fullt på grunn av brokket, så kjenner jeg veldig på det hvis jeg blir sjuk i tillegg. Men det er bare forkjøla. Å være forkjøla, det er ikke å være syk, som jeg pleier å si. Da er man forkjøla, så er man bare forkjøla. Og så lenge man ikke har feber og sånt, så går det helt fint. Så da Planen i dag er å bare ta det helt med ro og bli frisk til i morgen. Pluss at jeg har date night på lørdag. Så det hadde vært veldig hyggelig å være frisk til da òg. Ellers er kjæresten veldig flink til å ta vare på meg når jeg er syk. Så det er ikke noe problem. Så her ligger jeg. Og det verste er at jeg kjenner på det, for det er så mye jeg skulle ha lyst til å gjøre liksom sånn her hjemme og få ordna. Og jeg føler ikke at vi har kommet i orden igjen etter roadtrippen og har ikke fått pakka bort klær. Jeg vet jeg skulle satt på vask. Altså, det er så mye jeg skulle gjort, da. Men. Sånn kan det gå. Det her er da utsikten min i dag. Taket. Eller hvis jeg føler for det, så kan jeg se ut vinduet. Middag hos mamma. Guro har vært flink å lage middag til oss. Hva er det her for noe, Guro? Det er pastasløyfer med kyllingkjøttdeig og dolmiosaus som jeg har tatt i ovnen med litt ost på. Veldig godt. Smakte godt. Vi Hva da? Du skulle på hva neste Å ja, hos Steinar og Maria? Nei. Å ja. Ja, det husker jeg. Det går bra. Vi er ute i skauen en liten tur fordi Pia måtte filme lookbooken til søndag. Pluss at jeg tror ingen av oss hadde vondt av litt frisk luft. Etter noen dager i sofaen og sånn, så tror jeg ikke det skada noen. Det blir en liten sånn surprise visit av mamma. Ja. I videoen. I lookbooken. Jeg skal ha det treet her. Okay. Norway Twins har fått en ny fast gjest. Ja. Norway Twins mamma. Norway Twins mamma. Dere må flytte dere. Det må vi. Vi må flytte oss. Vi står i veien. Her sitter vi. Slappe som bare det, og ja, forkjøla. Men hva var det Jo, hva var det jeg skulle si? Pia og jeg har tenkt å ha en livesending på Eller en direktesending på søndag. Altså søndag Hvilken dato er det til søndag, Pia? Skal vi sjå. Søndag 18. blir det direktesending på YouTube-kanalen vår. Som dere ser den her på. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa det sånn. Men i hvert fall, vi tenkte at han skulle begynne klokka 7. Det blir veldig koselig. Det føles ut som det er en evighet siden vi har hatt live, eller direktesending nå. Det er det jo faktisk òg. Det er ganske lenge siden. Så vi har sikkert mye å prate om, sånn at ja. Da blir det direktesending. Håper så mange av dere kan se på som mulig. Vi skal feire at vi har nådd 1000 abonnenter. Og vi skal prate om ting og tang. Vi skal Ja, vi skal bare ha det moro, rett og slett. Og vi har lyst til å dele det med dere, selvfølgelig. Så nå lurer jeg faktisk på om jeg skal gå og legge meg snart. Hodet mitt kjennes litt sånn tungt ut. Fordi jeg klarte ikke å holde meg unna denne forkjølelsen. Vet du. Den måtte komme til meg òg. Så Ja. Sånn kan det gå. Sånn går det når man bor sammen med tvillingsøstera si, og hun blir syk.
så blir man syk selv. Men jeg er vant til det. Gratulerer med dagen, Benedikte. Gratulerer med dagen. Du har jo bursdag når du ser det her, det er derfor vi gratulerer deg en dag tidlig. Blir ikke det riktig? Jo, det blir riktig. Nå skal vi gå og legge vårs. Vi skal også hilse til Mathilde fra Bodø. Hun hadde bursdag i går, så gratulerer med dagen. Yes, gratulerer med dagen. Som var, heter det. Som var. Ja. Og så kan vi gå og legge oss. Ja. Eller vi må, redigere bloggen først. Ja. Men så kan vi legge oss. Eller ja. Så kan jeg legge meg. Vi ses i morgen. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Natta.